140 tilskuere på Nedre Eiker stadion ser at Per Terje Markussen gir en fremragende ball til Per Ivar Fornes, og Mjøndalen, hjemmelaget, leder 1-0, spilt bare 3 minutter. Det var en fartsfylt, spennende og minnerik cupkamp på Nedre Eiker, to angrepsvillige lag. Og 3 minutter etterpå så er det fyllingen som kommer. En fin ball til Henrik Jørgensen som skjærer inn her. Og dermed så står det 1-1 altså, spilt bare 6 minutter. Vi er nå inne i en meget sterk periode for fyllingen. Et glimrende angrep her med Håkon Knudsen i hovedrollen. Fin redning av Henning Friese, Mjøndalens gode keeper. Slutten av omgangen så dominerte Mjøndalen. Her er Tommy Hansen. Stig Marvin Jensen til side for fyllingens mål. 1 minutt igjen å spille i første omgang. Det er Pål Skistad som bryter glimrende spill her. Tommy Hansen, spissvinkel, keeper i retur. Og der er veteranen Per Terje Markussen. Og hjemmelaget leder altså 2-1, 1 minutt før pause på Nedre Eiker stadion. Så da over i annen omgang, spilt bare 2 minutter. På venstre siden starter Håkon Knudsen. Nå er det Henning Friese som redder mesterlig. Det var mange tøffe tak på Nedre Eiker. God dommer Roy Helge Olsen fra Frigg. Her er det innbytter Frode Hellesø som kommer seg fint fram. En meget stor sjanse, skyter i nettveggen. 22 minutter. Tommy Hansen får passningen fra Per Terje Markussen. Vidar Bahus, han redder mesterlig. Ut fra Vidar Bahus, minuttet senere. Kampen står altså og vipper her. Rekke flotte angrep, mange sjanser. Her er det Thor Vikenes som får en glimrende ball, og vi er like langt. 2-2 etter 23 minutter i annen omgang. Men begge lagene de fortsatte å angripe. 35 minutter, her er det Mjøndalen. Per Ivar Fornes får en glimrende ball, får ballen for langt foran seg, og fyllingens gode midtforsvar kan avverge. Så er det 2 minutter på overtid. Vikenes til Ludvigsen, men skudd utenfor av Per Ove Ludvigsen. 3 minutter på overtid. Det er Inge Ludvigsen som kommer fram her mot bortre stolpe, og her kunne faktisk fyllingen avgjort det hele. Det går til ekstraomganger. I første ekstraomgang var det nok mange som belaget seg på en ny omkamp på nøytral bane, men etter 20 sekunder i annen ekstraomgang så skjer dette. Stig Marvin Jensen over til Pål Skistad. Veggspill med Per Terje Markussen. Skistad inn i feltet. Meget offensivt, godt spill. Via en fyllingen forsvarer i mål, og det betyr altså ledelse 3-2 for hjemmelaget. Fem minutter igjen å spille. En god crossball kommer her. Stig Marvin Jensen vinner duell med Vidar Bahus, og det betyr 4-2 til Mjøndalen over fyllingen. Mjøndalen i semifinale for første gang siden 1979. Og 15. september er det klart for det store Buskerud-oppgjøret, semifinale mellom Strømsgodset og Mjøndalen. Ja, etter hvert som det dro seg ut i ekstraomganger, så ble det tyngre og tyngre, jeg må innrømme det. Og vi var jo i ekstraomgang i forrige runde også, så jeg så for meg en kamp på nøytral bane nå. Hadde du noe tro på at du skulle avgjøre dette når det gikk til annen ekstraomgang? Vi hadde et håp i og med at vi var hele kampen farlig på våre kontringer, men det er klart, safta var ikke akkurat så bra i beina i annen ekstraomgang. Nå er det Strømsgodset i Drammen 15. september, et rent Buskerud-oppgjør. Ja, det blir jo en skikkelig jubeldag for Buskerud-fotball, det, og da regner jeg med at det blir at folk kommer til å gå mann av huset og stille opp der nede. Så det blir en festdag. Dette blir et stort år for Mjøndalen, semifinale og muligheter til opprykk til Eliteserien. Ja, det er vel en av de årene som vi vil bli tatt ring rundt her i Mjøndalen, og det er klart at fotballfeberen, den herjer som aldri før nå. Gratulerer med dagen. Takk skal du ha.